Norge, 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 start det Norge. Bryte! Ja, der du, i søpla. Det var lige så. Heia Norge, wow! Heia helt ram, wow! Vi gir litt fallen i fallen town, ole, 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 hei ho! Da har vi fått bekreftelsen. Sverige skitdårlige i skidåkning. Ah, Petter Northug suste forbi Kalle Halvarsson. Han Kalle Halvarsson. Han bare putte rett i søpla, for han ikke vært noe som helst. Få han i søpla, få han resirkulert, og få tilbake en ny. Sverige, hør på meg. Det en veldig provoserende uttalelse på en dag som det her, vet du. Hva da? Who the fuck is Petter Northug? Hvem det du har vist den t-skjorten? Jeg vet, jeg gikk inn i Mixzone idag og frågade han om visste hvem det var. Visste den til Petter selv? Ja, ja. Vad tycker du om tröjan Petter? Ja, den är fin den. Passar jävla bra på en svensk dag. Ja, gärna en disk på en skjorta som vill få. Jag kan byta mot en på disk på något. Ja ja. En norsk drakt kanske rätt VM mot den. Ja, givetvis. Ja. Det kan vi. Deal, deal. Robin, du är jammen inte snau. Har du några fler som fick se detta här? Ja, det var många. Det var bland annat en tjej som hade massa livvakter med sig och lite runt om kinden och så där, men hon var i alla fall inte längdåkare, det tror jag. Who the fuck is Petter Northug? Ja. Men, ja, det må jo være noen som ikke helt har fulgt med de siste årene. Kan det være så? Nu kommer de vårt TV-show. Det er bra. Så, nu var på tiden. Nei, så! Hva faen har hun rekt å lue? Det slutt! Nei, nei, nei! Jeg skal ha, jeg må få lov til å feire min nasjons farger på en dag som denne. Det er bra. Takk, hei. Velkommen inn i studion. Nå ble jeg nesten litt redd som ordentlig. Det var altså den kvinnelige landslagssjefen for Sverige. Den kvinnelige landslagssjefen. Han var ikke spesielt blid. Allé, le bataillon! Ah, det er bitende kaldt og det blåser ekkelt her i Falun, men inne i oss nordmenn er en varme som bare overøser oss med energi, Robin! Åh, oh, vet du hvordan det er å vinne en herrestafett i VM, eller? Nei. Det har vel du aldri opplevd, tror jeg, så lenge du har levd. Når var det sist Sverige vant en VM-stafett? Jeg vet ikke. Uansett, Norge vant, Sverige ble første taper. Salve. Men et lag som ble nummer tre. La France est du champion du monde! Nei, Frankrike. Aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez, aux Champs-Élysées. Et de l'or bleu, la de la grotte de l'eau. Hey! Hey. La France. La France. Vegard Ulvang. What can I do for you guys? Først av alt, hva din reaksjon på denne t-skjorten her? Petter Northug. Ja. Jeg vet hvem han er. Du som er et fissmann, har du hørt om dette lille showet vårt de siste dagene? Nei. Nei, vi handler litt i trøbbel med fiss når vi er ute i løypene, så vi har ikke fått lov til å bruke løypene lenger. Ja, men det er riktig. Løypene er for seriøse folk, ikke for tulleri. Vegard Ulvang har selvfølgelig helt rett. To tullebokser som oss må jo holdes langt unna løypene, så vi har rett og slett ikke fått tilgang til skiløypene her. För att få genomföra våran enormt viktiga showdown Sverige och Norge så gatt vi alltså hitta en lite alternativ arena. Klar, färdig. Ja. Vent i kø. Skal vi si at for Sverige skulle kanskje bjude på den her i dag? Hæ? Slipper du å betale? Nei! Å, fy faen! Thank you.
Här inne på Ica måste ni ta det lugnt. Hej! Ah. Finns det falukorv? Var finner jag falukorv? Ligger där nere. Uppe i disken där. Ursäkta, ursäkta. Jag har en konkurrens. Här Robin, jag för dig. Nu har jag bara en ting igen. Nej, det går ju fan inte. Herregud. Ah. Ja da! Du jukser, for det å kjøre langere ned rulletrapper i mitt hode juks, fordi det livsfarlig. Nå har det seg slik at vi har fått veldig mye klager på vårt lille eksperiment, Dalahesten i Falun. Ja, han hadde jo ikke ens koll på at Østerrike ikke ens var med i damestafettet, for eksempel. Vi har hørt rykter fra en bondegård oppe i Dala her, at denne hesten er spesialist på å spå 3 mil klassisk for kvinner. Oj. Johaug. Ja, det är ett bättre tips än Österrike på damstafetten i alla fall, det kan jag säga. Ja, men det här är ju faktiskt ett väldigt bra tips, är det? Ja, det är riktigt bra. Grattis Johaug. Johaug vinner 3 mil för kvinnor. Nu ska jag ner i Falun centrum och fira 2 stafettguld på rad. Åh, det är så gott. Ha det gott då. Det här jag gillar med dig. Jag går väl ner dit jag är hemma jag då. La France. Vegard Ulvang. What can I do for you guys? First of all, hva din reaksjon på denne t-skjorten her? Who the... Petter Nokud. Ja. Jeg vet hvem han er. Du som er et fissmann, har du hørt om dette lille showet vårt de siste dagene? Nei. Vi handler litt i trøbbel med fiss når vi er ute i løypene, så vi har ikke fått lov til å bruke løypene lenger. Ja, men det er riktig. Løypene er for seriøse folk, ikke for tulleri. Vegard Ulvang har selvfølgelig helt rett. 2 tullebokser som oss må jo holdes langt unna løypene, så vi har rett og slett ikke fått tilgang til skiløypene her. For at få gjennomføre vår enormt viktige showdown, Sverige og Norge, så gatt vi altså hitta en lite alternativ arena. Klar, ferdig, go! Vent i kø. Skal vi si at for Sverige skulle kanskje bjude på den her i dag? Hæ? Slipper du å betale? Nei! Å, fy faen!
repliken måste ni ta det lugnt. Hej. Ah. Finns det falukorv? Var finner jag falukorv? Ligger där nere. Uppe i disken där. Ursäkta, ursäkta. Jag har en konkurrens. Här Robin. Jag för dig. Nu har jag bara en ting igen. Nej, det går ju fan inte. Norge, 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 stad, det Norge. Bryte! Ah! Ah, der du! I søpla! Heia Norge! Wow! Heia helt ram! Wow! Vi gir litt Falun i Falun Town! Ole, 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 hei ho! Da har vi fått bekreftelsen. Sverige skitdårlige i skidåkning. Ah, Petter Northug suste forbi Kalle Halvarsson. Han Kalle Halvarsson. Han bare putte rett i søpla, for han ikke vært noe som helst. Få han i søpla, få han resirkulert, og få tilbake en ny. Sverige, hør på meg. Det en veldig provoserende uttalelse på en dag som det her, vet du. Hva da? Who the fuck is Petter Northug? Hvem det du har vist den t-skjorten? Jeg vet, jeg gikk inn i mixzone i dag og fråga han og visste hvem det var. Visste den til Petter selv? Ja, ja. Vad tycker du om tröjan Petter? Ja, den är fin den. Passar jävla bra på en svensk dag. Ja, gärna dis på en skjorta så mig då får. Jag kan byta mot en på dis på något. Ja, ja. En norsk drakt kanske rätt VM mot den. Givetvis. Ja. Det kan vi. Deal, deal. Robin, du är jammen inte snau. Har du några fler som fick se detta här? Ja, det var många. Det var bland annat en tjej som hade massa livvakter med sig och lite runt om kinderna och så där, men hon var i alla fall inte längdåkare, det tror jag. Who the fuck is Petter Northug? Ja. Men, ja, det må jo være noen som ikke helt har fulgt med de siste årene. Kan det være så? Nu, kommer de vårt TV-show? Det er bra. Så, nu var på tiden. Nei, så! Hva faen har rekt du lue? Det slutt! Nei, nei, nei! Da, jeg skal ha en! Jeg må få lov til å feire min nasjons farger på en dag som denne. Det er bra. Takk, hei. Velkommen inn i studion. Ja. Nå ble jeg nesten litt redd som ordentlig. Det var altså den kvinnelige landslagssjefen for Sverige. Den kvinnelige landslagssjefen. Han var ikke spesielt blid. Alle le bataillon! Ah, det er bitende kaldt og det blåser ekkelt her i Falun, men inne i oss nordmenn er det en varme som bare overøser oss med energi, Robin! Åh, vet du hvordan det er å vinne en herrestafett i VM, eller? Nei. Det har vel du aldri opplevd, tror jeg, så lenge du har levd. Når var det sist Sverige vant en VM-stafett? Jeg vet ikke. Uansett, Norge vant, Sverige ble første taper. Men ett lag som blev nummer 3. La France est de champion du monde. Nej, Frankrike. Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Et l'ordre, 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 l'ordre. Hey. Sverige flagga. Då tar vi en sån. Herregud. Ja da! Du jukser, for å kjøre langere ned rulletrapper er i mitt hode juks, fordi det livsfarlig. Nå har det seg slik at vi har fått veldig mye klager på vårt lille eksperiment, Dalhesten i Falun. Ja, han hadde jo ikke ens koll på at Østerrike ikke ens var med i damstafettet, for eksempel. Vi har hørt rykter fra en bondegård oppe i Dala her, at denne hesten er